Her er jeg igjen fra hjemmekontoret. Sånn er det når biblioteket er stengt i disse tider. Jeg vil fortsette å lese litt for dere. Og jeg vil fortsette å lese fra novellesamlingen til Levi Henriksen fra 2019. Så langt hjemmefra, så nær der jeg bor. Den jeg skal lese nå heter «I min mors hus». Mamma er blitt en gammel villa. Et skipperhus, kanskje. Der vindu etter vindu spikres igjen for å klare å bevare det som er av glød. Det lille av lys som innimellom gjør at hun makter å kjenne seg igjen, og i noen sekunder fornemme hvor hun er, og noen ganger også hvem hun er. «Kommer du nå?» sier hun, og virker glad jeg låser meg inn i omsorgsboligen hennes. «Ja», sier jeg og smiler. I vinduet henger stjerna vi kjøpte i Drøbak da jeg var 12. På bordet står den lille pappnissen jeg fikk av onkel, og i bokhylla har de tre visne menn, som jeg kalte dem da jeg var liten, samlet seg rundt det lille barnet i krybba. Alle tingene jeg før forbandt med jul står slik som jeg forlot dem i går. Iblant hender det hun kaster ting fordi hun sier de ikke er hennes, selv om hun har eid dem nesten hele livet. «Skal vi dra da?» sier hun. «Ja, gjerne», sier jeg. Mamma synes dagene faller så lange og blir urolig når det skumrer. Svenskene har et eget ord for det. Skymundanssyndrom, tror jeg de kaller det. Sent i livet får menneskene et slags instinkt. Ikke ulikt det som drar trekkfuglene sørover om høsten, som får dem til å stunde hjem. Og hjemme er nesten alltid der de bodde sammen med foreldrene sine som barn. Jeg hjelper henne på med kåpa og de andre uteplaggene, og er glad for at vi ikke møter noen av de ansatte som er opptatt med å gjøre i stand til middagen. Bilen min er parkert i mørket ved siden av søppelkonteineren, og jeg får buksert henne inn på passasjersida, uten at noen begynner å rope etter oss og lure på hvor vi er på vei. «Har pappa kommet hjem?» spør hun. Dette er et slikt spørsmål det alltid er vanskelig å svare på, så jeg sier bare navnet etter faren min, ektemannen hennes gjennom 60 år. «Hvem?» sier hun. Så sier jeg navnet til morfar, og hun nikker. «Nei», sier jeg, «han kan dessverre ikke være med oss i kveld.» «Er han fortsatt i Fredrikstad?» sier hun. Jeg nikker, men i kupé-mørket ser hun ikke den bekreftende bevegelsen, og spør på ny. «Ja», sier jeg, «han fikk ikke fri. Det er mye å gjøre på sagbruket nå før jul.» Jeg skulle ikke sagt det. Den gang mamma fortsatt var mamma, og snakket om hvordan jula var for henne og søskene da de var barn, fikk hun alltid en egen glød i øynene når hun snakket om faren som kom hjem til jul. Bestefar, som under depresjonen fikk jobb på et av sagbrukene i Fredrikstad. Som gutt likte jeg den historien nesten like godt som juleevangeliet. Spesielt fordi han en jul hadde tatt med en gitar til henne. Selv måtte jeg kjøpe den første gitaren min selv. «Jeg håper han har med en gitar til meg når han endelig kommer hjem», sier hun. Og et øyeblikk føles det som om mamma fortsatt kan lese tankene mine, slik hun egentlig alltid har kunnet. Jeg biter meg i leppene for å fordrive følelsen av å falle, og bruker tid på å vri om nøkkelen i starteren. For et par uker siden spurte hun hva gitaren kunne brukes til, den som har stått i hjørnet i leiligheten hennes helt siden hun flyttet inn. Og da jeg minnet henne på at hun var en av de flinkeste gitaristene i menigheten, fikk blikket hennes noe merkelig bortreist over seg. Men nå, hvis det hadde vært mulig, er jeg helt sikker på at hun hadde klart å spille på den gitaren hun fikk av bestefar den gangen, som verden stod og vippet mellom to kriger. Hjernen er rar slik. En slette som for det meste er dekket av snø, men som plutselig blåses bar, slik at man kan se det som vokste der, før vinteren la seg. Fortsatt irettesetter hun meg hvis jeg ikke barberer meg, eller da håret blir for langt. Og hun merker det alltid hvis det er noe som plager meg. På den måten har hun aldri sluttet å være mora mi, selv om hun ofte glemmer hva jeg heter, og noen ganger tror jeg er en sykepleier. Iblant angrer jeg på at jeg har flyttet etter henne. Det er ikke dette som er meg. Jeg er skog og jorder, Kongsvinger, blåtøy og elgjakt, hengemyrer og minus 30, knokkelsmak og drevsnø. En følelse av november, alt i slutten av august. Men mamma har det alltid vært motsatt. Mamma kom fra det lyse. Mamma var sommer, selv når kulla og overdreven fyring fikk ytterdøra til å knirke motvillig om morgenen,
og lyden fikk meg til å grøsse som når man drar lokket på plass over ei kiste. Det bløte og myke slapp aldri tak I mamma, samme hvor mange år hun tilbrakte I festningsbyen helt sør I Hedmark. Konsonantene fortsatte å snike seg ut av munnen hennes, som om de var stavelser I ord som skulle gå opp I en sang. Hos meg har alltid ordene trengt seg sidelengs ut av munnen, kantet og spisse, som vindfall som har blitt liggende I påvente av å bli kvistet for hånd. Noe som til nød kan brukes til stillas og reisverk. Mamma var det som inne I et hus, detaljene, det som gjør rom til et hjem. Slik har hun alltid vært, helt til dette siste året. Nå venter jeg på at siste rest av lys skal sive ut, og at hun ikke engang vil kjenne meg igjen, som en hun ikke lenger kjenner. Det var derfor jeg flyttet henne tilbake til fødebyen hennes, for å være der til det blir helt mørkt. Vi kjører Kirsten Flakstads vei I retning Nordkjønåsen, og I innkjørselen til den første ringveien holder jeg på å miste retningen. Jeg tenker at jeg burde kjøre henne tilbake, liste henne opp på rommet igjen, ta av ytterklærne og sette oss til bords med de andre beboerne og deres pårørende. Men jeg kjenner at jeg ikke klarer å sitte enda en kveld og forklare henne hvem de andre og se øynene hennes begynne å flakke etter at vi har spist. Det bortkomne uttrykket når jeg forsøker å roe henne I leiligheten etterpå, og måten hun vil klamre seg til meg på når jeg sier at jeg må dra, og fortvilelsen I stemmen hennes når hun begynner å snakke med seg selv, før jeg rekker å lukke døra bak meg. Før, da jeg var på ferie her, og det ikke var så mange rekkehus, fikk jeg bestandig følelsen av å stenge en dør bak meg, hver gang vi kjørte ut av Kristiansand sentrum. Ei dør til byen, velstelte hager, og det bestefaren min kalte de pent møblerte strøk. Nå ligger veien badet I lys, og det som om mamma meter for meter ranker seg I setet og finner tilbake til hvem hun pleide å være. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg tenker på det, men en gang så jeg et program på TV om burhøns som ble frittgående. De måtte gradvis vennes av med å være stengt inne. Da vi nærmer oss det som var hjemme, det som fortsatt hjemme for mamma, får hun noe lettere over seg. Hendene hennes ligger ikke lenger som en klump I fanget, og hun peker på ting som man må være lokalkjent for å vite om. Snarveien de pleide å kjøre på sparkstøtting på etter at snøen hadde lagt seg, jordene der dyrene beitet, og furukollen der mammas første kjæreste risset initialene hennes inn I stammen på ett av trærne. Første gang jeg satt I en bil var her. Det var med onkelen min som var kjøpmann, sier hun. Og jeg bare nikker. Når hun forteller disse historiene, for Gud vet hvilken gang, det ikke det at jeg lytter som viktig? Det at hun snakker. At hun kan føle seg trygg I landet da, framfor å føle seg vill I øyeblikket nå. Stemmen hennes legger seg som en del av motorlydene, og jeg bare styrer og nikker. Tenker over alle gangene vi kjørte bil sammen da vi bodde øst I landet. Den gangen det var hun som satt bak rattet, og en søndagstur inn til byen føltes som en jordomseiling. Jeg forestilte meg at de spisse skjørtegranene langs veien var seilene på skonnertene som skulle ut og erobre verden. Mamma pleide å si at jeg var et gammelmodig barn som lagde meg slike bilder I hodet, og tanken på det får meg til å smile. Men det ikke noe ordentlig smil. Ikke et som varmer. Ikke et som varer. Mer som når sola slår inn gjennom vinduet, og før du rekker å se ut, har det skyet over igjen. Jeg husker ferieturene våre til lange daler og trange steder, og at jeg limte et klistremerke på dashbordet med det du eller jeg som kjører?» etter at jeg fikk førerkortet og begynte å frakte henne rundt. Så minnes jeg den gangen hun satt I baksetet og holdt rundt nabogutten mens blindtarmen hans var I ferd med å sprekke. Hvordan jeg bondet gassen på vei innover til Kongsvinger for at vi skulle rekke fram til pappa på sykehuset før han døde. Jeg forsøker ikke å tenke på at dette siste gangen vi på vei noe sted sammen. Vi svinger innover I skogen, vekk fra byggefeltidyll, søppeldunker, utelamper og småbjørker, omskolerte prydbusker. Julebelysningen som festet mellom garasjene og husveggene vaier lett I vinden og får meg til å tenke på gammeldagse skipslanterner. En melkevei av snø kommer kastet mot oss, og hjulene slurer lett mot underlaget. Jeg hadde nesten glemt at vinteren kan være hvit på Sørlandet også, og det noe ved det som gjør det lettere. Og holde fast ved det jeg skal gjøre.
Mamma snakker hele tiden, og lyden av stemmen hennes blir noe som hører til i landskapet rundt oss. Det noe I alt dette som jeg vil savne, men jeg vet ikke riktig hva. Jeg en mann på over 40, men akkurat nå føles det som om jeg aldri har blitt helt voksen. Inni meg bor det fortsatt en liten gutt, som lar seg overvelde av lengsel etter en tid da alle veier gikk et sted, og ikke som nå bare fører tilbake. Jeg vet ikke hva jeg ønsker lenger, bortsett fra at alt dette snart skal være over. Den dårlige samvittigheten. Følelsen av å være en verdiløs mann fordi jeg ikke vet hvordan jeg skal takle at det menneske jeg har vært mest avhengig av råtner på rot. Jeg vil ikke bli irritert. Jeg vil ikke bli sint for alle tingene hun ikke lenger klarer å forstå. Men jeg klarer ikke å la være. Hvor mange ganger har hun ikke innpodet meg at det ligger en mening I alt det som skjer under solen? Men hvor meningen I dette? Hvorfor kan hun ikke få lov til å dø? Hvorfor kan ikke den langsomme forvitringen bare ta slutt? Vi kjører til enden av veien der barndomshjemmet til mamma ligger. Hun flyttet tilbake hit rett før hun ble 90, og bodde alene I noen år, inntil hun brakk lårhalsen og endte I omsorgsbolig. Om noen uker skal hun flyttes igjen, denne gangen til en demensavdeling. Jeg kan ane konturen av huset som et grunnstøtt skip I natta, og fortsette forbi det gjengrodde potetlandet og uthusene til faren hennes. De gjenglemte kulissene etter livet familien til mamma en gang førte her oppe. Den delen av familien som alltid bar på lyset og sangen. Snøen knirker under hjulene, og lyden fortsetter å kverne inni meg, selv etter at jeg har stoppet bilen. Så blir alt stille. Øredøvende stille. Mamma snakker ikke lenger, og jeg ber henne bli sittende mens jeg går inn for å tenne noen stearinlys. Jeg må kaste meg mot døra for å klare å åpne den, og da jeg tenner lighteren, revner mørket og skyggene henger I laser rundt meg. Inne på kjøkkenet finner jeg noen lys I en skuff, og med stearin fra det første klarer jeg å få de andre lysene til å stå på kjøkkenbenken. Så lukker jeg dørene ut I gangen og inn til stua, finner noe opptenningsved og fyrer opp den gamle gjøtullen. Sprakinga lyder nesten som geværskudd I det ilden tar tak, og jeg setter fra meg termosen med julegløggen jeg knuste sovetablettene I på kjøkkenbordet. Jeg kan allerede kjenne en lunk begynne å bre seg I rommet, og jeg tenker at alt blir fint nå. Ingen telefoner om kvelden fordi hun ikke vet hvor hun skal sove om natta. Ikke flere slike øyeblikk der hun ikke vet hvem hun. Jeg sier til meg selv at det for henne jeg gjør det, at den guden hun alltid har trodd på, tydeligvis trenger hjelp for å hente henne hjem. Det en synd å ta av et annet menneskes liv, den største av dem alle. Men kan det egentlig kalles å drepe når den du hjelper ut av livet allerede har vært død I flere år? Jeg finner fram de slitte tallerkenene, dekker på til oss på hver vår side av bordet, og snur meg for å gå ut og hente konteineren med mat. Da ser jeg løperen med bibelverset på veggen, den som alltid har hengt der. Disse ordene fra Matteus, som jeg har lest 1000 ganger og aldri reflektert over på noen annen måte enn når jeg registrerer at en vegg matrød. Først nå gir bokstavene mening. Først nå forstår jeg hva det står. Det treffer meg som et knyttneverslag. All bevegelse visner I meg. Beina gir etter, og det føles som jeg fortsetter å falle lenge etter at knærne mine har truffet gulvet. Så blir jeg bare sittende slik. Som om jeg skulle knele foran en altering. Og jeg gjør noe jeg ikke har gjort på mange år. Jeg folder hendene. Det kommer ingen ord over leppene mine, men jeg forblir I den posituren til jeg sterk nok til å reise meg. Skritt for skritt beveger jeg meg bort til kjøkkenbordet, tømmer gløggen I vasken og blåser ut lysene ett for ett. Aldri har mørket fortonet seg så lyst. Det siste jeg gjør før jeg lukker døra bak meg, å rulle løperen sammen og legge den I lomma. Ute I bilen mamma sovnet, og jeg setter meg inn bak rattet, snur og passerer på ny de gamle jordene. Tilbake I gatelysland kjører vi forbi tre skikkelser som går skulder ved skulder. Jeg klarer ikke å se om det menn eller kvinner. I et kryss blir jeg stående uten å slå på blinklyset, overveldet av følelsen av å ha kjørt meg vill. Jeg lar hjulene finne retningen tilbake nedover mot byen, og kjører langsomt på andre gir, forbi hus stablet oppover I åsidene, lysstolper og garasjer.
gjennom dette kuperte landskapet, som fikk meg til å tenke på bildene av Jericho på flanellografen da jeg var gutt. Jeg kjører uten å tenke, uten å være på vei noe sted, lar bare bilen følge terrenget. Det ingen Betlehemstjerne, kan hende. Ikke noen brennende busk i ørkenen, eller et hav som deler seg. Men likevel det noe som får meg til å stoppe. Jeg har kjørt forbi denne kirka mange ganger, før og aldri senka farten. Det har ikke vært noen grunn til det. Kirka har alltid vært uanselig på meg, og fra veien har den ikke fortonet seg stort større enn et vanlig bolighus med kors på taket. Akkurat nå det eksakt hva jeg trenger. Ikke noe enormt monumentalbygg med spisse spir og veldige domer. Ikke noen koloss reist for å innprente mennesket og skrøpelig og lite der. Ikke noe tempel bygd for å stenge ute nærvær av himmelen over vanlige folks liv. Brått kjenner jeg meg arbeidssliten. I et glimt ser jeg for meg pappa. Kjenner lukta av skjorten hans som ble tint opp foran ånden etter en lang dag i tømmerskogen, når februar var som kaldest. Det noe med de enkle kirkeveggene, hvitkalkede og rublete som innsida av et par arbeidsnever, som griper meg. Korset på taket som i halvmørket, og det lette snødrevet minner meg om ei hakke. Noe til å kaste opp jorda med. Mørke inni meg. Snøen foran kirka full av bilspor, og jeg tenker at julegudstjenesten nettopp over. Gjennom glasset i inngangsdøra kan jeg skimte en skikkelse som ser ut som den skal til å låse. Jeg vrenger bildøra åpen og løper over plassen mens jeg veiver med armene. Det en mann, kanskje 10 år yngre enn meg, som står der med et nøkkelknipp i hånda. Han åpner døra på gløtt da jeg dundrer begge håndflatene mot glasset. Av måten han møter blikket mitt på virker det som han tror jeg en forrykt selger, mer enn en ransmann. Ordene bare renner ut av meg, og jeg peker oppover i åsen, ned mot sentrum og på bilen med mamma. Jeg gestikulerer og nikker, til mannen holder hendene avvergende opp foran seg og skyver døra helt åpen med foten. Jeg forstår. 15 minutter, sier han, og jeg forter meg tilbake til bilen. Mamma våkner da jeg åpner døra for å hjelpe henne ut. Kommer du nå, sier hun, og smiler og tar imot hånda mi. Ja, sier jeg, og gjengjelder smilet. Hun ser ned på kåpa si, og så opp igjen på meg. Skal vi ut og reise, spør hun. Jeg rister på hodet. Vi skal bare i kirka. Åh, så koselig. Det lenge siden, sier hun. Jeg bare nikker, legger sjalet litt tettere rundt halsen hennes, og retter på lua. Kirka fortoner seg mye større på innsida enn fra utsida, og vi beveger oss gjennom en vid gang med hvite vegger og glass i taket. Belysningen fra siderommene dempet, men fra kirkesalen siver det ut et blått lys. Jeg leier mamma med meg, og vi setter oss helt bakerst, på hver vår side av midtgangen. Reis deg, bli lys, står det på steinen i golvet mellom oss. På veggen rett fram i kirkeskipet reiser det seg et smalt glassmaleri, og det der lyset kommer fra. Først det noe med maleriet som får meg til å tenke på de skjelvende bildene fra folks fjernsynsapparater som siver ut i natta gjennom vinduene. Jeg lukker øynene og åpner dem igjen. Og glassmaleriet blir til en foss eller en sprekk i en isbre. Slik må det være å ligge på bunnen og stirre opp mot himmelen uten å kunne bevege seg. Mamma reiser seg, krysser midtgangen og tar plass på stolen ved siden av meg. I noen øyeblikk det som da jeg som gutt krøp inntil henne på bedehuset hjemme, bare at da satt vi aldri bakerst. Se så fine farger, sier hun, og i det blå skimret ser hun yngre ut enn hun har gjort på mange år. Og det da jeg forstår det, disse sprekkene i mamma, det ikke der lyset siver ut. Det der det fortsatt slipper inn. Vet du hvilken dag det sier jeg. 17. mai, sier hun kontant. Julaften, sier jeg. Ja, det stemmer, sier hun og nikker. Derfor det noe jeg vil gi deg, sier jeg, og finner fram løperen fra jakkelomma og legger den i fanget hennes. Men jeg har ikke noe til deg, sier hun, og øynene blir sørgmodige. Jo, sier jeg, det har du nettopp gitt meg. Hun ruller ut løperen i fanget. Så fin den Har du lagd den selv? Jeg rister på hodet. Det du som har lagd den. Og nå får du den tilbake. Hun holder løperen opp foran seg og rynker panna.
Jeg klarer ikke se hva det står uten brillene mine, sier hun. Ikke en spurv til jorden uten at Gud det vet, leser jeg.